Det jeg liker best med jobben min er at jeg har en veldig variert arbeidshverdag, der jeg gjør mye forskjellig, og at jeg jobber med kollegaer fra hele verden på prosjekter som handler om miljø og utvikling. Utdanningen har betydd veldig mye for meg, både faglig ved at jeg har fått kombinere faglig kunnskap med praktisk erfaring. I tillegg så har jeg blitt mer moden, både på grunn av det faglige innholdet, men også på grunn av de utfordringene jeg har møtt gjennom studiet. Dette arbeidet er viktig for meg, fordi jeg vet hvor mange utfordringer verden står overfor i dag. Og her hos Grid Arendal så jobber vi med å gi land mer informasjon og kapasitet til å takle de utfordringene. Til de som vurderer å studere det samme, så vil jeg si at selv om dette er et nettbasert studie, så tar det mye tid, energi, og du må ha mye pågangsmot. Men det er verdt det hvis du har lyst til å jobbe med internasjonalt samarbeid.